Kongen av campingplassen har en helt vanlig jobb. Ja, vanlig, vanlig. Jeg er mellomleder, men... Penger han bruker er gjerne ingen ta. Han lover alt for å være... For Nasjonalteatret satser mye på humor. På nyåret kommer Olivars-musikalen En for være som en er, hvor det loves mye latter og glede. Men også revisoren byr på klassisk situasjonskomedie, og Jan Gunnar Røise forteller at det er store likheter mellom ham og rollen. Han er en lat slabbedask, glad i å drikke brennvin, og liker ikke å jobbe, og roter bort alle pengene sine. Ved et lykketreff så kommer han til den byen her, får alt opp i hendene, kunne ikke vært bedre. Hvor mange likheter er det mellom deg selv og rollen? Jeg er en slabbedask. Nei, jeg vet ikke. Ja, det er vel. Altså, man finner jo likheter i de fleste roller, og jeg har jo late sider som egentlig ikke vil jobbe, og jeg er jo en glad type til tider, og jeg liker jo å få ting opp i fanget. Så akkurat det der synes jeg er veldig likt. Du, jeg er borgermesteren, og i denne lille rare byen så får man beskjed om at det skal komme en revisor. Og det er jo krise, for alle som en er mer eller mindre korrupte i dette samfunnet. Så jeg kjenner meg litt igjen i han da, så han er korrupte borgermesteren, så kan jeg jo bruke den rollen til å straffe meg selv litt. Hvordan da? Nei, det mener jeg faktisk litt grann alvorlig da, at vi har, som jeg sa i sted, at jeg liksom man går, jeg vet ikke om alle er så rar som meg, det er nok ikke, men den der lille dårlige samvittigheten som man har hele tiden for et eller annet, som man kanskje ikke er helt riktig, det man gjør, og det skal ikke mye til for meg til å ta liksom den der, ja, beklager, den holdningen der, og til og med når det er helt urimelig det jeg blir beskyldt for, kan jeg gjerne, bare for å holde balansen i rommet, ja. Og her er det jo reelle farer for å bli tatt i ren korrupsjon. Men det menneskelige dette er jo det å kjenne på disse... ja, den dårlige samvittigheten, og som også er reell da, det er ikke uten grunn til at man går rundt og har denne uroen i seg, og, så det er ikke bare tant og fjas det stykket handler om, det handler om noe veldig menneskelig.